Hei alle sammen, velkommen til siste video i kapittel 6. Og vi skal se anvendelse av et magnetfelt som kan styre stråler av elektriske ladepartikler. Og anvendelse det er at det kan styre elektroner over skjermen på gammeldags TV-er som dere ser her på tegningen. Jeg skal ikke gå gjennom dette, men bare nevne det. Jeg skal gå mer i dybden angående den siste anvendelse som jeg skal vise. Den andre, at vi kan bruke magnetfelt for å styre stråler av elektriske ladepartikler. Når vi skal fokusere en elektronstråle gjennom magnetiske linser, mot en gjenstand vi vil studere, se, ved bruk av et elektronmikroskop, som dere ser på den tegningen her. Det er den andre anvendelsen. Jeg skal ikke gå i dybde med det. Den siste, det er massespektrograf, og det er for å analysere den kjemiske sammensetningen av et stoff i kjemi. Vi har en stoffprøve som blir til gass. Gassen skal bli ionisert, og de positive gassionene blir akselerert med et elektrisk felt først, før de blir sendt inn i et konstant magnetfelt, som er vinkelrett med fartsvektoren. Disse blir avbøyd. Og de skal treffe en detektor, som dere ser på den tegningen der. Og ioner med like landing med ulike masse treffer detektoren på forskjellige steder. Så vi har en oppgave der, da vi har et positivt ion, som vi vet ikke hvilken. Med landing 2. Som blir akselerert fra ro av en spenning med 250 volt. Så kommer ionet inn i et homogent magnetfelt med feltstyrken 0,0280 tesla. Feltet står vinkelrett på fartsretningen til ionet. Bevegelsen skjer i vakuum. Ionebanen i magnetfelt blir en halvsirkel med radius 14,1 cm. Hvor stor masse er ionet, og hvilket ion kan det være? Ok, så det første vi må gjøre, det er å finne farten til ionet etter den akselerasjonen han har fått på grunn av et elektrisk felt. Og vi vet, og det er situasjon nummer én, at hindring i kinetisk energi er litt summen av arbeidene. Så det vil si at NR MV i andre minus NR MV 0 i andre er lik arbeid til elektrisk kraft. Fordi det er det eneste som virker akkurat mellom disse to platene. Farten på starten er null, så vi kan fjerne dette leddet. Og da har vi igjen NR MV i andre er lik Q ganger spenning. Fordi det er en formel for arbeid til elektrisk kraft. Og da når vi omgjører, får vi at V er lik kvadratrot av 2QU delt på M. I situasjon nummer 2, da er vi summen av kreftene er lik M ganger A. Det vil si at magnetisk kraft er lik masse ganger sentripetal akselerasjon. Så det vil si at Fm er lik M ganger AS uten vektorene. Så QVB er lik MV i andre del på R. Så M er lik, hvis jeg forkorter med V på begge sider, M er lik QBR del på V. Så jeg setter dette, jeg omgjør den likningen ved å ta kvadratet på begge sider, så jeg får M i andre er lik Q i andre, B i andre. R i andre delt på V i andre.
så jeg bytter V-André med 2QU del på M. Så jeg får M-André er lik Q-André, B-André, R-André del på 2QU og så M. Faktoren flyttes over. Så jeg kan forkorte med Q i nevneren og telen. Og så jeg kan forkorte med M på begge sider. Så vi får at M, det er Q, B i andre, R i andre, del på 2U. Og vi får en masse som er ca. 9,98 ganger 10 opphøyd i minus 27 kilogram. Og hvis vi deler dette med 1,66 for å ha 66 ganger 10 opphøyd i minus 27, da vi får en masse i atomisk masse som er ca. 6,01 U. Og hvis vi ser i tabellene, dette må tilsvare litium 6, og vi vet at det er en landing på 2, så det vil si 2 pluss. Ok? Så det vil si at et spektro, massespektrograf kan hjelpe oss til å finne hvilke ioner eller kjemisk sammensetning vi har i et stoff. Ok? Så takk for meg. Ha det bra.